Jeg går og går, blir vakre og vakre. Naturen blir vakre og vakre. Det er en flott, fantastisk natur, mens jeg går på tur til Lørdal. Og jeg har kommet kanskje litt over 3 kilometer allerede, men det er masse stopp, og jeg er grådig og kunne nyte av den muligheten for å kose meg med naturen. Så er jeg grådig, så får jeg ikke tid til å gå, mens jeg stopper og ser og ler og koser meg, og er glad i den flotte, vakre naturen. Så flott, vakker, fantastisk. Her, den herligste dagen i denne sommeren min på ferie. Fantastisk. Ha en fin tirsdag.